Hei, og gratulerer til litt over 65% av dere som nå har levert hele eksamensmappen i IKT-MOOC. Bra jobba, folkens. Det har vært mange oppgaver, og det har vært intens jobbing og jobbing jevnt over tid, og det setter vi pris på. Og nå håper vi at dere skal få god feedback tilbake fra sensorene med en bestått eksamen. Litt rann praktisk informasjon. Etter et studie så er det viktig å evaluere hva kursdeltakerne har syns, og i dette tilfellet så er det spesielt viktig. IKT-MOOC er en av de største nettbaserte studiene i Norge, og vi har mye intern og ekstern vurdering. Ekstern vurdering går på om er kvaliteten på innholdet bra nok, er det relevant for lærere i forhold til IKT og læring. Så, og internt så er det dette med at vi bruker den feedbacken som dere gir oss til å revurdere studiet, utvikle det videre. Et studie som IKT og læring må hele tiden utvikle seg videre. Og det viktigste verktøyet for oss på å gjøre dette studiet bedre er din tilbakemelding. Så vær så snill, bruk litt tid på å svare på de 21 spørsmålene vi har i evalueringsskjema på studiet. Vi er avhengig av at dere svarer på dette her for at vi skal kunne utvikle oss videre. Gå inn på bit.ly/evaluering-IKT-MOOC-2017 som du ser på skjermen her nå, og ta dette Google-skjemaet som vi bruker som utgangspunkt for evaluering. Da håper jeg du gjør det. Så er det nok mange av dere som nå lurer på hvordan er denne prosessen med sensurering. Så rent formelt så har jo nå sensorene 3 uker fram til 6. desember med å rette oppgavene. I en telefonsamtale med sensorer like før jeg laget denne filmen, så sier sensoren at de ligger relativt godt an. Det vil si at det er en mulighet for at sensuren kommer før 6. desember. Med en gang den er klar, så vil jeg fortelle det til dere gjennom denne Facebook-gruppa, og fortelle at nå er eksamenskarakterene tilgjengelig på Studentweb. Så er det mange som spør meg om hvordan melder man seg opp til ny utsatt eksamen. Det er jo da enten fordi man ikke besto alle innleveringene på IKT-MOOC 15. november, eller at man ikke rakk å levere alle oppgavene. Uansett er du i en av de to kategoriene, så når sensuren faller en eller annen gang før 6. desember forhåpentligvis, så vil jeg legge ut en link til et oppmeldingsskjema til ny utsatt eksamen. Det er viktig å vite at du ikke automatisk er oppmeldt til ny utsatt eksamen, men skjema kommer på Facebook med en gang eksamenskarakterene foreligger. Så er det mange av dere som er ivrige på å begynne å studere videre, og det er ingenting en lærer liker bedre enn at studentene maser på å få begynne å studere. Og IKT PedMOOC den starter jo opp i slutten av januar, men mye av pensumet er allerede klar for å begynne å studere. Men en del av det skal vi bearbeide fram mot starten. Så jeg kommer til å slippe litt moduler sånn fortløpende fra nå og fremover, slik at dere kan begynne å studere. Den første modulen som er klar for å studere, det er modulen som heter Digital studieteknikk. Den kan du begynne å studere allerede nå. Hvis du går til denne adressen, som er bit.ly/IKT-PedMOOC-open, så får du tilgang til alt innholdet i denne modulen, og i og for seg hele kurset, men ikke begynne å studere de andre modulene enda, for de kan det hende vi kommer til å gjøre en del forandringer på. Men denne modulen, Digital studieteknikk, den kan du nå begynne å studere på. Og for å vise litt hvordan dette er bygd opp i IKT PedMOOC da. Det er jo sånn at her er det sånn at det er tekst, det er videoer, det er powerpointer. Øverst til venstre vil du hele tiden nå finne lydfiler inne i Canvas, der du kan høre på pensum hvis du liker det bedre enn å lese. Ofte så er pensum bygd opp sånn at det kommer en del pensum, så kommer det en test på 5 spørsmål for at du skal kunne kartlegge hvordan godt fikk du med deg dette stoffet, og på slutten av hver modul, da er det sånn at det kommer en modulprøve som består av de spørsmålene som du allerede har hatt underveis i modulen, og der må du ha 80% riktig. Det som er veldig viktig å få med seg, det er at
denne versjonen som heter IKT PedMOOC Open, i den så har du ikke en bruker ennå, og da kan du heller ikke ta tester eller levere oppgaver. I IKT PedMOOC modul 2, digital studieteknikk, så er det en oppgave om egenvurdering. Så du kan heller ikke ta den før du har fått en innleveringsmappe i det formelle Canvas-kurset for IKT PedMOOC. For dette åpne, det kan alle i verden se. Jeg kan ikke gi deg en dato for når du vil få denne innleveringsmappen, men vi jobber med å få det til så fort som mulig. Men det vanlige er at den kommer litt ute i midten av desember. Men også det kommer det informasjon om på Facebook-gruppa. Både den nye, som er da facebook.com/groups/IKT-PedMOOC 2018. I den gruppa kommer det til å komme beskjeder, men jeg kommer også til å legge beskjeder i vår gamle gruppe, der man kommer til også få disse beskjedene ut dette studieåret, så jeg kommer til å poste i begge Facebook-grupper. Mange av dere er jo allerede fått opptak til både IKT-MOOC og IKT-PedMOOC. Det er dere altså som har søkt opptak til IKT for lærere 30 studiepoeng. Dere som bare søkte opptak til IKT-MOOC og ønsker mer MOOC, dere må søke fleksibelt opptak som starter 1. desember og varer til 1. februar for opptak til IKT-PedMOOC. Jeg anbefaler å være tidlig ute hvis du ønsker å begynne å studere. Så skill disse forskjellene. Dere som er IKT for lærerstudenter til et studiepoeng, dere har studieplass. Dere som bare var fleksible, dere må nok en gang søke fleksibelt opptak til IKT-PedMOOC. La oss titte litt på den modulen som vi nå slipper for studering i IKT-PedMOOC. Der er det en god del quizzer som jeg snakket om, og der må dere ha 16 av 20 spørsmål riktig. Som regel så trekker vi ut 20 av 40 spørsmål som du har hatt i løpet av modulen, og det må gjøres i løpet av 20 minutter. Du kan ta quizzene hvor mange ganger du vil. Så har vi gjort noe som jeg i hvert fall synes er litt spennende. I utgangspunktet så var det jo disse websidene i Canvas som var måten å presentere pensum for. Vi forsker litt på hvordan dere studenter liker å få pensum servert. Derfor så tilbyr vi dere tre andre måter også, i tillegg til websidene, i forhold til hvordan du kan tilegne deg pensum. Og den første, det er en e-bok. Vi har lagd en e-bok av pensum, som egner seg best for å se på en iPad. Hvis du går på adressen bit.ly/ds-ebok, da vil du kunne laste ned denne e-boka for iPad, og så kan du lese pensum, se videoer på iPaden. Vi har også en mulighet for de av dere som ikke liker så mye å lese på skjerm. Da kan dere skrive ut denne e-boka som en PDF. Ønsker du tilgang til det, så går du til bit.ly/ds-pdf. Og så nevnte jeg i stad at vi har lydfiler på toppen av hver modul, og dere kan også laste ned hele pensum i modulen som en lydfil. Da går dere på bit.ly/ds-lydbok. Vi tar dem fortløpende en gang til. Du går på bit.ly/ds-ebok for å laste ned e-boka. Og i den filmen som dere ser link til under her, så viser jeg hvordan dere går fram for å laste ned e-boka og få den over på en iPad. Så var det bit.ly/ds-pdf. I denne filmen så viser jeg hvordan du tilegner deg og får brukt PDF-en, selv om sannsynligvis veldig mange av dere kan det fra før. Og til slutt, i bit.ly/ds-lydbok, der kan dere laste ned hele lydboka som lydfiler, og så viser vi hvordan dere laster dette over til en smarttelefon, for eksempel. Da håper jeg du nyter at du er ferdig med å levere eksamen. Noen av dere kan altså begynne å studere, andre av dere får ta en god juleferie og en god fortjent ferie. Gratulerer med innsatsen i IKT-MOOC 2017.